ulykke med høyspent, da trenger du bare en gang, så det ikke noe mer. Da. Det ganske katastrofale utfall hvis det skjer noe. Skal du jobbe innenfor 30 meter på en ledning, så skal du ha en sikkerhetsavtale med ledningseier. Og det gjør hverdagen for de lettere, og hverdagen for oss mye lettere. Vi har jo hatt tidlig dialog med Statnett i forhold til avstand til høyspent og gjennomføring av bygging. Vi har også hatt mye dialog rundt sikkerheten i forkant, hvordan man kan ivareta sikkerheten til de som jobber på byggeplassen. Vi har også kjørt alle som jobber ute her gjennom kurs, og vi har hatt 450 stykker på kurs hos Statnett. Det viktigste er å få til et godt samarbeid der vi informerer om våre retningslinjer og forskriftskrav. Kravene er jo at all bruk av løftutstyr innenfor 30 meter fra ytterste fase, der skal det foreligge en sikkerhetsavtale med ledningseier. Der kommer det en kranbil, og det er sånn som kommer mange av hver eneste dag. Vi er nøye på å få ut denne informasjonen til alle entreprenørene vi har med oss i prosjektet, sånn at det blir gjennomgått i ukentlige vernemøter, hva som skal skje av leveranser. Og så har vi alle på kurser og også hos Statnett, sånn at de er godt informert om hva som gjelder. Her ser vi eksempel på et stillas som står så nærme fasen at det blir induksjonsstrøm i stillaset. Derfor så må vi jorde stillaset for at arbeiderne ikke skal få strøm i seg når de står og jobber der. Vi har også policy i Statnett at på korte oppdrag så tar ikke vi betalt for å komme ut og skrive sikkerhetsavtaler med dem. Og det har hjulpet ganske mye, for da får de ingen økonomisk konsekvens, så er det mye lettere for dem å ta kontakt med oss. Jeg må si det har gått veldig bra. Vi har ikke hatt noen alvorlige tilfeller der det har vært nære på. For vår egen del så er det klart at hvis du ikke har vært borte i tilsvarende før, så er det mye man ikke vet.